Hei og velkommen til Myslingen. Som dere hørte, Mø tilbake, og jeg håper den blir der en stund. Det var noen som skrev til meg og lurte på hvor Mø var den I introen. Så jeg måtte leite litt da, se om jeg kunne finne den igjen. Det mye som har blitt borte I løpet av et år I forhold til filer og introer og alt mulig rart. Så ja, så har jeg en helt annen PC også, så da hender det at det blir litt leiting. Jeg I gang med å harve litt da. Tenkte jeg skulle harve ferdig dette hjulet her, og så skulle jeg så. Det vel sånn I det grove trekk de oppgavene skal gjøre I dag. Titt litt opp til venstre, så ser jeg der luftballongen, den fortsatt oppi der, skjer. Han må være tålmodig, han som oppi der. Det en 3 meter bredde på denne harva. Det to harver faktisk på gang her. Det en som jeg håper å si, som går på kraftuttaket. Det roter en del bak der, og så det denne her. Som den mest tradisjonelle, kanskje. Så jeg tok denne gangen, så får vi se om vi ikke tester den andre og den andre gangen. Det 3 meter begge på... 3 meter bredde på begge to. Det var det jeg skulle si. Hender det stokker seg litt her. Så... ja, det spilte vel egentlig ingen rolle. Så, men ofte så blir det at han tar det man sikker på. Og så får man prøve litt av det. Håper det skal bli mange muligheter til å prøve mye nytt og forskjellige utstyr etter hvert. Når økonomien begynner å tillate det. Det det blir ikke sånn at det blir en haug med traktorer og redskap annenhver dag. Det kommer ikke til å skje. Men at det blir noe nytt etter hvert, det kommer jeg til å bli. Jeg kjører egentlig med veldig mye mods som enten hører mappet til, eller rett og slett på modsiden til Farming Simulator. Sånn I grove trekk. Jeg valgte å starte der, jeg skulle slå plass til det som men ja, jeg kommer selvfølgelig til å plukke ut litt av det også, det kommer jeg til å gjøre. Jeg stresser ikke med det. Det så mye fint å velge I om det kommer mot oss hver eneste dag, så det liksom ikke noe kjempe behov for oss å få det. Men av og til så virker det veldig kult, så man har lyst til å prøve. Det kan være et lite program, eller hot, traktor eller noe annet, så... Ja da, det veldig, veldig mange kreative personer der ute. Noe selvfølgelig kopiert og håper seg konvertert fra 17 til 19. Det mye av det. Det gikk en tid før folk begynte å finne ut, så kanskje jeg skulle ta meg på rekt og spore her. Så det en måte å følge I timen, og bringe maten av. Jo, mye konvertert, men du verden, det blir stadig bedre nok. Detaljene har ikke måte på hva det Veldig mange har blitt flinke og knekt de forskjellige kodene for hva som skal gjøres for å få det til. Som det også på slutten av Farming Simulator 17, det ekstremt mye av som til det siste halvåret. Det regner med at det kommer til å komme her etter hvert også. Mye har kommet over denne. Det blir litt sånn flashing, ikke flashing kanskje, men switching på bildet. Det kommer av at det går inn og ut av GPS-styringen over på toppesiden vanlige. Og så har jeg lagt inn sånn at når jeg setter det revers, så får jeg å se bakover, enten jeg in-cab eller utenfor. Og da blir det litt en switch på bildet. Men jeg håper det helt ok. Jeg synes det veldig, veldig mye enklere, det skal drive med en del ting.
ikke bestandig, men det selvfølgelig mye bedre for å være skjønner. Kjører veldig mye in-cab. Da, og må jeg ha litt utenfor cab også. Jeg synes det tøft å se på, og det skikkelig frakt og det skap som Det ikke så langt til lang tid det tar på dette jordet her, stemmer at som er 20-30 minutter kanskje, så har jeg tatt en jule. Så det klart, det blir litt sånn klipping og living, det blir det. For det ville bli veldig kjedelig da, hvis du skulle bare kjøre herva i en halvtime sti. Det ikke sikkert alle setter pris på. Heldigvis det greit med plass rundt dette jule her. Det trangere på det andre ordet, for der det mye mer å si dreneringsgrøfter som skikkelig ute. Så heldigvis det litt bedre på seg. Så da tenkte jeg, da slipper jeg egentlig å kjøre noe å si tvers over det. Sånn som, ja, sånn som ordet med pløyde. Pløyde blir litt annerledes, men som dere sikkert har lagt merke til, så bytter jeg veldig mye vinkler på kamera. Det for at jeg prøver å få meg at det litt skikkelig bakker og sånt. Jeg synes det litt tøst å se på. Når traktoren jobber skikkelig oppover, eller nødover, eller hva det her. Så noen synes kanskje jeg litt grann med vinkler til å ta kamera. Tenkte å ta vete på bare dette jordet inntil videre. Så blir det å kjøre gras på de andre, de to jordene som på nedsiden av gard. Og så blir vel det antageligvis da gras også på det bakom den sin stasjon. Og så begynner vel jakta på flere jorder etter hvert. Jeg skal jo ikke stoppe med og alt denne gangen her, da har vi en plan om å ha mye. Nå må jeg tur i banken, for som dere ser, det har lika voldsomt på pengebeholdningen, for det jeg skulle si. Småknepp innimellom, så er det fordi jeg bare måtte mute mikrofonen litt grann. Rusk i halsen eller et eller annet. Så ikke jeg kremter inn i ørappenerelse og ørevoksen tyter. Men da tenkte jeg skulle ta meg en tur opp på gard, så ses vi oppå der. Da har jeg fått på sovemaskin. Og på noen såkorn da. Trodde først at det kanskje var gjørsel på denne her. Det var det ikke. Vi ser dere har rotet og knoet litt med det først, men her var det bare såkorn. Men det gjør ingenting. Det går fint det. Jeg tenkte jeg kunne ta 15 litt da. Som du ser, det står noe lodd og slenger litt her og der, for jeg var litt usikker på hvor tung den såmaskinen her ble bak på 15. Så derfor så gjorde jeg klart et lodd. Hvis i tilfellet han begynte å brenne på bakhjulet. Men for det min så har det gått veldig greit.
spennende å se når Boromir kommer inn her, hvor det så hoppete, og det hopper og spretter. Og jeg går med den svære dammen, da. Det var... har ikke lagt mye arbeid den vegen, de som har drivet her i hvert fall. Spørsmålet om de ikke bare har begynt å kjøre en plass, og så har det blitt sånn. Fryktelig mye svær stein som stikker opp, og ja, man skal være litt forsiktig. Får vi justere litt da? Han sa litt over 3 meter, så vi får justere ned litt. Står at den 3 meter, så får vi bli på det. Og så får vi sette i gang litt her da. Så at vi får retningen. Det er egentlig ganske enkel, den GPS-en her. Den, jeg kan bruke flere hurtigknapper og sånn, men jeg har ikke gidder å bryte meg sånn veldig mye om det enda. Se nå. Ikke fort dette her. Da vi i gang igjen. Så jeg får kjørt et... ja, kanskje skulle slå på sånn maskin. Det hadde vært en idé. Skjønner at det ikke sitter så godt i fingrene. Det er lenge siden. Så det blir litt sånn klapp og bab da. Men der er vi i gang. Tenkte å kjøre et par forer, og så tenker jeg slår av de stripene etter hvert. Det er bare sånn at jeg har litt retningen. Dere kunne jo kommentere inn om dere kjører med GPS eller Crossplay eller om dere rett og slett kjører på frihånd når dere driver og sover og sånn. Det kunne vært moro å høre hva dere gjør. Jeg liker ofte å bruke GPS-en, for det gjør at det blir effektivt, og så blir det rett og fint da, mindre overlapp på den midten der. Men sånn for moros skyld så hender jeg slår av litt da. Det er en som sitter og koser seg og kjører, og skal bare ta det helt med ro. Blir det liksom å kjøre litt sånn rundt og rundt nå da. Spesielt her hvor det er såpass greit med fart. Fart, ja. Med plass, det var selvfølgelig det, vet du. Jeg håper å riste godt med såmaskin, både i traktoren og såmaskin. Det er, selv om man har kjørt harva, så er det absolutt ikke helt flatt. Hvert. Sånn, da har vi kvittet seg strippet da. Det er godt. Se da, vi treffer riktig her. Ja, her var det, vet du. Noen ganger synes det litt sånn vanskelig å se. Hvordan det har vært det, spesielt når du skal så i forhold til når det er harva. Det er jo en viss likhet på denne strukturen. Selvfølgelig er det da såingen litt lysere, men sånn i litt sånn skygge- og lyspartier så hender det kan være litt vanskelig å se. Men det ordner seg, vet du.
var inne på tanken om vi kanskje skulle hatt noen hester også etter hvert. Litt usikker på det, men for det her må, da må man naturligvis kjøpe en hel masse jord for å få tak i hesten, eller mulighet til å drive med hest. Jeg litt usikker på det, men i alle fall, det vet jeg fra når jeg begynte å spille Farming Simulator 19. Så var det... Det var gode penger da, veldig gode penger. Hvis du gidder å ta jobben med å trene dem, så hvis du fikk de helt opp på det høyeste nivå, så er jo veldig avkastning da, rett og slett. Så det en rask, ikke rask, men det en god vei til mye penger. Det erfarte jeg i starten når spillet kom ut, at der er det skikkelig muligheter, men vi får se. Det tar litt som det kommer. Nå er målet å få opp bestand på kuene. Altså den der selvprodingsraten, den er jo ikke høy på kuer og så andre dyr, håper jeg, når du bruker season mod. Da er det jo, da begrenser det seg litt. Men det er jo ikke det veien for oss å kjøpe masse kuer, og her er det fornuftige priser på kuer. Det har jeg finnet ut. For det er mellom 2 og 3 tusen kroner kua jeg betalte. Jeg vet ikke om det er spesielt for det mappet her, eller om det er bare generelt blitt lavere priser eller hva som har skjedd. Jeg mente å huske at det var kanskje 5 tusen eller noe sånt for IQ i starten på spillet, men det er mulig det har vært med endringer. Hvis du hører det liksom knakar og knirker i en stol og sånn, så er det bare for at jeg sitter litt grann urolig. Har noen store utfordringer med rygg, så da er det vanskelig å sitte helt rolig, da. Tenkte jeg skulle kjøre litt grann til, da, og så kommer jeg tilbake når jeg nærmer meg i slutten. Så da ses vi vel om et lite øyeblikk, tenker jeg. Sånn, da var det nesten ferdig i hvert fall. Så var det noen små fårer igjen. Det er noe ramling fra en sovemaskin. Sånn er det. Siste kampen oppe her, da. Kjører nok litt raskere, men ikke kjører in-cab, ser jeg. Men, det er litt forskjellig. Gleder meg til det begynner å spire og gro litt mer på både på bakken og i trærne, så det blir enda litt grønnere. Ikke den største, men en fin liten sliter. Ikke riktig så svære dekk på andre som på den andre. Tøft med store dekk, men noen svære... Så det ikke er alt for store. Da er det snart bare ei for igjen, da. Samme samarbeid den her også.
trenger jo først og fremst helmen her da. Det jo det jeg trenger. Så det kan jo være at jeg bruker, at jeg bare slår det rett ned alt sammen uten tresen først, jeg får se. Så jeg skjønner at det kommer helt opp I en fattig gris eller noe sånt der, men I alle fall så først og fremst helmen. Så vi får se på den tiden kommer. Jeg har liksom lyst til å ha litt tid da. Kjøringen her da, uten å havne nede I grøfta. Skikkelig dreneringer her. Synes det gikk ikke I all verden med såkorn egentlig. Jeg trodde det skulle gått mer. Jeg tenkte med den såmaskinen der, så må jeg jo sikkert reise opp og fylle en gang eller to. Men nei, absolutt ikke gått så mye. Senere I dag. Rene rota ført opp den hjørnet nå. Står med alle stad. Tenkte jeg skulle bare stikke bort om kua, bare se hvordan det med dem. Nå det bra. Det viktig. Så her, vet du. Her går de og koser seg, spiser og blir feite, holdt på å si. Det bra. Men, det var det vi rakk I dag, så da håper du har hatt en ordentlig episode, og så håper vi ses I neste episode. Så da får du ha en fortsatt fin dag. Ha det bra!